Hallo? Går det bra? Yo, It Chapter 2. It 2, fortsettelsen på It, regissert av Andy Muschietti, skrevet av Gary Dauberman, selvfølgelig basert på boka av Stephen King. Den 1300 sider lange boka som ble filmatisert til to filmer. En lang og en kjempelang, som er den her. Den er nemlig 2 timer og 49 minutter lang. I den spiller Jessica Chastain, James McAvoy, Bill Hader, Bill Skarsgård og en hel skokk til. Vi fortsetter på en måte der vi slapp. Den første filmen var jo all about barndommen til The Losers, The Loser Club. Nå får vi møte dem som voksne, og jeg må bare si at fytte helsike for en jobb de har gjort med å finne folk som ligner. Jessica Chastain og James McAvoy ligner kanskje minst. Eller de ligner på sånn filmmåte, liksom. Sånn tilsynelatende ligner. Men de andre ligner genuint. Jeg snakker om ansiktstrekk, form, kjennetegn. Det er ganske utrolig. Et par er så like at du kan nesten begynne å lure på om det eksisterer en tidsmaskin. Damn, altså! Og de spiller bra i tillegg. Det er godt skuespill. Jeg liker karakterene. Jeg liker dynamikken og kjemien i gjengen. Jeg liker dem faktisk bedre som voksne enn som barn. Jeg synes kanskje at Mike føles som den minst naturlige. Jeg vil ikke si malplassert, men det er et eller annet som er litt off. Med altså han som spiller den da. Det er litt sånn, hvem er du? Han har, så vidt jeg kan huske, en større og viktigere rolle nå enn i den første. Men sorry, altså, han er liksom litt personlighetsløs, eller... Han gjør ikke noen dårlig jobb, altså. Det var bare sånn... Ja, jeg liker starten av filmen. Både starten, liksom hooket, og den faktiske begynnelsen av historien, eller fortsettelsen, eller hva skal jeg si. Det er bare så kos å bli introdusert for karakterene, og stemningen er god på den koselige, skrekkaktige måten som vi elsker. Ikke sant? Det er en relativt lang periode uten skrekk, eller med lite skrekk. Mer bare oppbygging, for filmen tar seg tid. Tross alt nesten 3 timer. Men det er absolutt ikke noe mangel på skrekk. Litt uti. Og jeg skal ikke si at all skrekken er råkul, men fy flate katta! Det er noen ting her som bare er så jævlig kult! Jeg snakker jo da om visuell stil og framstilling av skrekk-ting. Skrekkelementer. Vi får subtile ting. Og vi får absolutt ikke subtile ting. Fin mix av begge deler. Det er helt tydelig at det er noe med Andy Muschiettis måte å framstille ting på, som bare virkelig klikker med min smak. Så det er godt mulig at andre ikke ser det på samme måten. Men jeg må nesten bare si hva jeg syns. Ikke all CGI-en er 100% on point. Det er tross alt laget av sånn 10 forskjellige VFX-studier, minst. Men til en gjeld så er det effekter her som du egentlig ikke vet helt hvordan de har gjort. Sånn CGI, dokke, sminke, practical effects. Mye av det er sikkert CGI, og jeg kaller meg gæren, men jeg liker denne bruken av CGI i skrekk. Noen ganger er det som skjer litt for hektisk, kanskje, etter min smak, men bare noen ganger. Hold øya oppe etter cameo av Stephen King, og jeg tror Andy Muschietti også. Når jeg skjønte at det var Stephen King, så var jeg bare sånn... Du har skrevet mye bra, du. Filmen går litt opp og litt ned. Jeg kjeder meg aldri. Starten elsket jeg. Og så er det noen ting som jeg ikke synes funket så veldig bra. Men det er nesten alltid umiddelbart etterfølt av noe som var dritkult. Filmen kunne glatt vært 15-20 minutter kortere. Men jeg koste meg så mye med å være inne i det universet at for meg så var det faktisk greit at den var lang. Pluss at jeg har lest boka, jeg var veldig spent på hvordan det hadde løst ting. Jeg kjente igjen veldig mye fra boka. Tror det er ganske tro mot boka. Ikke at det er så nøye, men det er jo
en ting å nevne. Definitivt gåshud, I hvert fall tre ganger. En gang kom nesten helt ut av det blå. Sånne ting liker jeg veldig godt. Et par følelsesmessige øyeblikk funket ikke. Et par andre følelsesmessige øyeblikk synes jeg funket. Det spesielt en karakter her som jeg synes hadde veldig sånn god måte å spille på, som fikk fram feelsa litt. For meg blir det en 8 av 10. Ja, Otterklubben på It 2. Sånn det bare, akkurat nå. Har du tenkt å se It Chapter 2? Du kan se den I 4DX, og det sikkert en opplevelse. Hvis du har sett den første It-filmen og ikke hatet den, så det vel ganske sannsynlig at du kommer til å se den her også. Ok, tusen takk til mine patrons. You all float up there. Du har nå sett en filmfrask video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, lik og del og kommenter. Så flyter vi vekk sammen. Yeah!